Hei og velkommen til min verden igjen. Jeg har vært på en liten tur, og der fant jeg et plyndretårn. Så tenkte jeg å ta en liten tur med dere. Se om jeg finner noe spennende inni her. Jeg får i hvert fall låse... Da skal de ikke komme seg inn. Da får vi se hva som er oppi her, da. Oi. Her var det litt av hvert. Den her er jo fint for å få litt poeng. Skal vi se. Ja, litt. Poteter har jeg pinner, kan jeg nå ta. Og et horn. Skal vi høre hva slags lyd det er på det hornet?